Per Henning Jensen har siden januar ligget i hard trening til helgas kroppsbyggerstevne, Oslo Grand Prix. 40-åringen har de siste dagene kvittet seg med de tre siste grammene for å kunne delta i 100-kilos-klassen. Ja, altså jeg har gått ned nå ca. 15 kilo. Men poenget er jo å gå ned kun i kroppsfett, da, og ikke miste muskler. Så her er det viktig liksom, å være nøye på kosthold og tilføre det kroppen trenger av proteiner og sånne ting. Stadig flere nordmenn bruker nå proffenes triks for å nå toppformen. Salget av proteinproduktene som kroppsbyggerne lenge har benyttet seg av, har eksplodert de siste årene. Blant annet har Norske Proteinfabrikken siden 2004 økt omsetningen med 160%. For oss så er maten, jeg håper å si, like viktig som trening. Så slurver du med maten, så kan du like gjerne slurve med treningen. Mayen Zakariassen er ikke like proff som kroppsbygger. Men i likhet med ham har det også travelt. Hun har hastverk med å komme seg i form til bikini-sesongen. Altså, jeg har egentlig ganske dårlig tid med å komme i form til sommeren, for man vil gjerne se bra ut om man skal på ferie, og man vil gjerne se bra ut i bikini, sånn som alle andre. Effektivitet betyr alt. Vi lever i en travlere og travlere hverdag, i mitt inntrykk, og da skal treningen også være effektiv. Ting skal skje raskt, litt mer bøy i knærne. 26-åringen har høye forventninger til sin personlige trener Henning Frode Holm. Og for å nå målet har han lagt opp til et intenst treningsopplegg og et kosthold med mye proteiner. Altså, grunnen til at jeg har valgt å bruke personlig trener er fordi jeg vil ha mer resultater ut av treningen min. Jeg vil ha høyere intensitet og hyppere resultater enn jeg selv vil oppnå på egen hånd. Og hun er ikke alene. Sats og Elixia er de største treningssenterkjedene i Norge, og begge merker nå en stor økning i etterspørselen etter personlige trenere. Prisen på en time med en slik trener ligger på rundt 500 kroner, og Elixia solgte i januar i år tre ganger så mange personlige trenertimer som samme måned i fjor. Vi har sett en nærmest tredobling av salget vårt på persontrening sammenlignet med samme tid i fjor. Så vi merker en veldig, veldig stor etterspørsel etter persontrening, større enn noen gang. Hva skyldes det? Folk ønsker resultater, de ønsker effektivitet, og så ønsker de å ha en sikker måte å trene på, så som gjør at de vet at det de driver med, det er fornuftig i forhold til det målet de har. Etter fire måneder med hardt fokus på kosthold og trening, er Per Henning Jensen snart klar for helgas konkurranse i bodybuilding. Hva er din holdning til anabole steroider? Det gidder jeg ikke å svare. Nei, ikke? Nei. Kroppsbyggeren ønsker altså ikke å snakke om den raskeste veien til muskuløs kropp, anabole steroider. Han opplever at mange nordmenn tror drømmekroppen kan oppnås med lettvinte og raske løsninger. Og jeg tror egentlig mannen i gata også har litt naivt bilde på hvordan han skal klare å oppnå det. Hva mener du med det? Nei, altså det jeg mener er jo det at det er sånn, ja, folk tror at det er å ta 100 sit-ups før du legger deg liksom, så kommer den etter hvert, men det skal jeg love at hvis ikke det blir tatt seriøst med kosthold i tillegg, så kan du nesten bare glemme det.